jeg kjenner behov for å symbolisere mine indre krefter. Ja, jeg skal på date, Evelin. Du er jo bra. Johanne. Hei! Kanskje du bare dropper julen her? Jeg skal arrangere jul. Og det skal jeg, og det er det eneste. Du har jo rigget deg opp skikkelig. Her sitter vi i Loddefjord og hjemmekontor inntil videre, ja. Ja, men du har rigget deg greit opp, det ser jeg. Ja, vi må prøve å få det litt til. Det er mye shopping på den biten. Nei, vi har jo egentlig godt rigget opp inne på kontoret også, men nå er det jo hjemmekontor for oss alle. Ja, det er det sant. Ja. Hei, Herman. God dag. Hyggelig å møte på. I like måte. Ja, takk for at dere tar dere tiden. Vi kan begynne med deg, Stian. Vi snakket jo litt i fjor om, for et år siden, om hjem til jul. Mm. Og du sa til meg at du gjerne kunne være med videre, og du kunne gjerne spilt et tre, sa du. Altså, for den muligheten. Ja. Vi snakket altså om det, og kanskje få vite litt mer om din rollefigur. Og det får vi jo nå i den nye sesongen nå. Jeg har jo sett denne sesongen, og endelig kan jeg snakke med noen om den nye sesongen, for jeg har ikke fått lov. Så kan du fortelle litt om det. Ja, altså, jeg slapp jo heldigvis å spille tre da. Ja. Selv om jeg var villig til det. Spille en gran i en julegate, eller til og med julenisse. Men Christian, han fortsetter å gjøre sin, ja, hva kan jeg kalle det, sine uheldige inntredener i neste sesong også. Han har jo, han har jo til neste å skli inn akkurat når du kanskje ikke helt trenger han, eller trenger han, alt dette sånn. Så Christian er i hvert fall, hva kan jeg si, i et par episoder av den nye sesongen, så er jo han et sånn disruptivt element. På en måte er det som en sånn konstant påminner om noe som ikke er helt avsluttet enda. Han er jo nesten litt som en hovedperson som ikke er der, altså med siden av Vane. Ja. Det var litt det som er i sesong 2 med at hun skal ta et oppgjør da. Ja, rett og slett. Hun må på en måte ta oppgjør med mye som har lagt og slept, og selvfølgelig Christian, den eksen som ikke har fått helt med seg hvor kjipt dette her har vært, og alt mulig, er jo selvfølgelig en stor del av det. Ja. De fortsetter jo på en måte å dulte bort til hverandre, og tror hun innser at her er det liksom ingen bjeller som ringer for han Christian om at dette her var jævla vondt, og dette her er ikke helt ferdig enda, mens han er jo litt sånn ute og kjører. Ja. Og Herman da, hvordan er det å være tilbake i Netflix-serie? Altså, jeg var jo ikke med i sesong 1, så dette er min første Netflix-serie. Men jeg tenker at du var med på for mange år siden. Var ikke du med i den første Netflix-serien, den Lillehammer? Jo, det har jeg glemt. Det er bra, du begynte å lure på om jeg gjorde dårlig research her, eller? Altså, nei, nå har du gjort veldig god research. Ja, det stemmer, det var jo også en Netflix-serie. Ja, det er veldig stas å gjøre nummer to. Det er jo litt større oppgave her, da, heldigvis, og det er jo veldig gøy. Ja, hvordan var det å være med i denne serien nå? Du har jo en veldig artig rolle i sesongen nå. Det er jo veldig morsom, jeg er veldig enig, morsom rolle å spille, og da er det jo selvfølgelig gøy, og så er det jo fantastisk å jobbe med de folkene og det teamet som var ganske innkjørt, og det var trygt og fint å komme på jobb. Ja. Per Olav er en fantastisk regissør, og det å få jobbe med Ida er alltid gøy. Så. Ja, men i bransjen, vi kan jo ikke komme utenom at det er vanskelige tider. For et år siden, når hjem til jul kommer, så snakket jo alle om at nå var det norsk drama er på gullalderen, aldri brukt mer penger på norsk drama, og så glemte vi å banke bord, og så smalte jo noe på nyåret. Hvordan er det å være i skuespillerbransjen, både teater og som dramaskuespiller, under koronatiden? Hvordan hadde disse månedene vært? Det er jo
annerledes å gå på jobb når du ikke helt vet hvem du står blant, fordi alle de andre, bortsett fra skuespillerne, har maske på. Det synes jeg det aller tristeste, at man mister den kontakten med de man jobber med. Heldigvis slipper vi å spille med maske, så man blir jo veldig glad i medspillerne sine. Og så er jeg veldig glad da, for at bransjen har funnet en måte å løse dette på, så at vi kan fortsette å produsere. At det er trygt å gå på jobb, det er jo veldig viktig. Ja, har det åpnet seg mer opp nå med muligheter og jobb, for å si det sånn? Altså, vi hadde jo et opphold i hjem til jul, men når vi da kjørte i gang med resten av sesongen og filmet den, så virket det som at nå har vi funnet en måte å lage TV og film på, ja, til tross for det pandemien. Jeg forsøkte liksom å se, kanskje se hvor tid var før og de var etter nedstansen, for å se om det var noen endringer i det visuelle på avstand og sånt. Det var ikke lett å se noe. Jeg vet ikke om dine roller, altså din historie, var den spilt inn før eller etter? Begge deler. Begge deler. Men, ja, men hvis det var jo sånn, det var jo noen scener hvor vi skal sitte veldig nærme, kanskje flere, og da var det rett og slett koronatest på forhånd. Ja. Sånn løser man det, så man sikrer seg at, ja. Hvordan var dette for deg da, Stian? Forrige gang fortalte du at det var veldig hektisk når du skulle spille inn dine scener og ble hentet fra TV2-settet på nattestid. Og hvordan var det å spille inn litt mer? Ja? Du hadde mye mer å gjøre nå i sesong 2. Ja, så det var jo veldig gøy å få en litt sånn større plass i Jentejul-universet. Og så var det også veldig deilig å ikke måtte få manus i en taxi opp til Røros. Det hjalp veldig. Så jeg fikk litt mer ro rundt denne oppgaven her. Og jeg har ikke vært sånn veldig, veldig mye sånn utenomsportslig for min del heller i det siste. Det er ikke så mye jassing og showing på noen scener på kveldstid eller firmajobber eller det ene og det andre. Det har jo ikke vært en eneste en siden mars. Jeg så du dukket opp i han gamle kollegaen din, Kristoffer Kjeldrup. Jeg sitter ved en bod og driver show nå, men han ikke kan være på scenen. Og du var jo med der også da. Den omstillingsevnen og kreativiteten i bransjen deres. Er det noe nytt dere har lagt merke til? Ja, men så, jeg tror vi har liksom fått svar. Vi har fått løsninger på mye og fått svar på mye. For det er et sånn, det har jo blitt prøvd alle mulige streaming-konsept og så videre. Og jeg tror at man har fått svar på litt sånn, hva er viktigheten av publikum, hva er det man kan lage uten publikum, og hva er det man trenger tusen i publikum for å lage. Jeg tror man har fått veldig mange svar på sånne ting. Og så tror man har liksom etter hvert nå funnet en sånn, ja, alle har funnet seg små smutthull i det digitale universet, hvor de kan på en måte ligge og ulme frem til de slipper opp igjen. Da. Og det er jeg veldig, veldig glad for. Så jeg tror det er litt sånn Chile Clinton fra vetentid også, at ja, de som bare hiver seg rundt og innoverer, de kommer til å utvikle seg noe jæklig på denne fasen her, og de som bare sier sånn, ah ja, men jeg får ikke gjort noe, så jeg får bare sitte og kulene og vente til det åpner opp da. De tror jeg kan ha gått glipp av en stor mulighet. Jeg får dra dette litt tilbake igjen til hjem til jul. Nå er jo dette en... Jeg var veldig fornøyd med sesong 2 også, det skal jeg si. Så endelig kan jeg si det til noen. Jeg har ikke fått lov. Netflix har gitt klar beskjed. Vi vet hvor du bor, så du sier ingenting til noen. Så min bedre halvdel så lurer veldig på hva som skjer. Vi har vært sammen i 21 år, og når jeg sier at jeg har sett den, ja, hva synes du? Nei, jeg kan ikke si noe. Ja. Så setter vi det forholdet på prøve da. Ja, det setter forholdet på prøve. Ja, men så det er veldig kjekt. Men det handler jo veldig mye også i denne serien om omstillinger og ensomhet tema. Og Det var litt merkelig å se en historie satt sykehus uten at korona var del av det. Litt befriende også. Men temaet kommer jo tilbake når vi kommer nå frem til jul. Og ensomhet og omstilling er jo absolutt del av livene til oss alle. Så hvordan tenker dere med, hvis vi tar det hjem til jul, og hva tenker dere med julefeiring og den situasjonen, den som Johanne for eksempel har med ensomhet og se frem til en jul hun ikke vet noen ting om.
Har dere noen tanker og refleksjoner rundt dette? Herman eller Stian? Ja, vil du begynne, Herman? Nei, du, bare ta. Take it away. Nei, du, ta han du. nei, altså, jeg, sånn, det sykehusaspektet som du snakker om der, det tror jeg, jeg tror det er en slags tanke om å gjøre serien litt sånn tidløs, da. At man skal kunne se han igjen om 5 år, og at det ikke blir en sånn, oi, faen, ja, det stemmer, det var koronagreiene. Sette en liten demper på gleden for de fleste. Og så, når det kommer til ensomhet og sånt i jul, vi er jo litt sånn sliter og litt noe, sant? For vi pleier å være en stor gjeng som feirer jul sammen, sant? Med besteforeldre og fettere og tanter og hele pakken. Og i år så er det plutselig litt vanskelig, for det er sånn, hvordan skal man gjøre det? Skal man dele seg i to? For man kan jo ikke si til noen at de, ja, men ok, akkurat dere får ikke være med, for da er vi mer enn 10, eller alt det greiene der. Så jeg tror det er utrolig viktig å tenke på det ensomhetsaspektet, da, når man driver og holder på å planlegge til jul nå, og sørge for at at til og med de man tror sånn, ja, men de klarer seg fint i jul, så er det ikke sikkert de gjør det. Så jeg tror man skal liksom prøve å ta på seg skikkelig sånn inkluderingshatten denne julen her. Være litt sånn, ja, ringe alle, prøve å invitere de som du har lov til å invitere så ofte du kan, og så videre. Ja, for da treffer jo serien ganske bra også. Det er jo en som har gått gjennom skilsmisse eller separasjon i serien også. Vi skal ikke navne på rollefiguren, men så blir du invitert inn til jul og sånt. Hva tenker du, Herman, om denne serien og den smeller til 18. desember i år? Og hvordan tror du responsen blir på en juleserie i disse tider? Jeg tror responsen kommer til å bli veldig bra. Og akkurat det med ensomhetsaspektet er jo noe som kanskje mange har kjent på, som ikke har vært ensom før, men har kjent på nå i lockdown. Og når man da får lov til å se en serie som bringer opp den tematikken, så er det jo, føler man seg kanskje litt sett. Man ser på noe som man normaliserer, at man får lov til å føle litt på det. Det tror jeg er ganske fint og viktig. Mm. Og så er det jo en serie proppa full av julestemning. Og 18. desember, da er det på tide, da er det lov å begynne å feire jul, synes jeg. Nå er det lov. Ja. Da kommer poppen den første julebrusen, hvis det er den strenge typen. Jeg poppet den første julebrusen i oktober. Du er en av de, du sier. Du er en av de, ja. Ja, det var veldig bra. Hva tenker dere om en eventuell fortsettelse, eller er dette en sluttstrekk for hjem til jul i deres, så dere ser historien? Håper ikke det. Nei, jeg håper ikke det. Altså sånn, Johanne og hennes liv og livet rundt henne, det føler jeg på en måte har jo fremdeles noen historier å fortelle. Og så kanskje jeg, så det er jo selvfølgelig en sjanse for at jeg ender opp som et tre de neste sesongene. Og jeg er usikker på hvor, ja. Og din rollefigur er, og ja. Din også, Herman, det var en veldig spesiell karakter du hadde. Han virker sånn, han hadde fullstendig kontroll på alt, chill, kul, veldig likende. Så ja. Var det noe så enkelt som allergi. Så, ja, nei, altså, hvis jeg skal forsvare karakteren min, så, og det eventuelt skulle bli en sesong 3, så synes jeg jo, dette er jo litt sånn spoiler, kanskje, men jeg håper jo at Knut, han fortjener en sjans da. Han fortjener enda en sjans, for å si. Ja, det er det. Knut har jo ikke gjort så mye gale. Nei da, han har gjort det. Uten å bli født med noen sånne rare allergier. Ja, og mangel på histamina, jeg vet ikke. Jeg kan ikke. Ja, for han virker jo som en, oi, her kommer jo en som passer perfekt, kan vi fort tenke. Og så kommer en svensk luring inn tilbake igjen. Hva tenker dere om den slutten? Altså, jeg ble veldig når jeg så serien, så heier jeg jo på de valgene som Johanne tar. Og de er litt friske, litt utypiske, og det synes jeg, det støtter jeg. Det synes jeg er bra. Det er noe annet enn det man liksom får servert som regel. Mm. Nei, jeg er helt enig. Jeg går
det jeg liker veldig godt, er at alle valgene som Johanne tar, tror alle har en mening om. Jeg tror folk har en veldig sånn sterk mening om de valgene hun tar. Og det merket jeg veldig når jeg så sesong 1 også, hjemme. At jeg merker jeg blir veldig engasjert i sånn, å nei, ikke gjør det. Og, du må jo gå for han, han der er jo fin. Sånn. Så det, den effekten der, og tror jeg er veldig sterk. At hun tar sterke valg. Vi takker dere veldig mye for tiden. Jeg ønsker dere en veldig god jul. God veldig jul. Kjekt. Du er veldig kjekt gøy, å møte deg, Herman. Du er veldig flink. Ja, takk for det. Takk det samme. Det er... Så jeg er spent på responsen. Jeg, som sagt, jeg likte serien sesong 2 veldig godt. Så det er ekstra bra å snakke med folk som jeg liker serien til. Det gjør det litt enklere. Men får du lov til å si det til konen din nå? Ja, men hun sikkert hun sitter inne her og jobber med kontor med siden av henne, så hun har sikkert hørt det. Ja. Så jeg går og henter meg julebrus. Jeg blir så jævlig glad. Du ble fristet, du. Jeg ble dritfristet. Og jeg har faktisk kjøpt meg Hansa julebrus. Så skal jeg gå og hente...